Ahorita. Ahorita va bien. Det var fredag i 40 år. Og så kommer vi ut første kvelden. Og så har vi en seger. Det ikke verst. Dette det mest fantastiske. Denne kollega har gitt hva som helst for. 40-50 tusen for å få taket. Ja. Seger? Ja. Her ser vi sibirisk ødemark. Noe med det mest fantastiske jeg har opplevd av naturlandskap. Det må jeg bare si. Dette gir djupe inntrykk på meg også. Fantastiske scener fra naturen. Vet jeg fra virkeligheten. Где-то сам из спины. Her har vi de tre brødre. So we are in the hunting camp right now. Okay. And are you ready for accommodation? Vi lost. Men han har tekken over til mange. Ja, men det ikke sikkert på, men... Good. Глаза нет? Я говорю, глаз так может ткнуть.
Ja, hva synes du om naturen her? Ja, hittil så med slikt vær som vi har nå, så det jo bare helt, helt eventyr. Her ser vi jegere kommer inn natt etter dagens jakt. Ja, ble du noe bjørn? Jeg ble bjørn. Ja, men gratulerer. Takk. Det var moro? Det var moro. Det var litt av en opplevelse. So these are three crabs for today. Krupne. What's the name? 17 centimeter krupne. It's horned. Horn. Crab. It's not Kamchatka crab. Это не Камчатка. Веста из Макас. Helt utrolig. Krabbe kan jeg ete i store mengder. Ja. Da kan jeg... Fisken не утаскивай, да? Fantastiske bjødnadag jeg har vært med på. Vi har vært ute nå i 4,5 timer. Vi har sett 14 bjødnad. Vi kunne ha skåte mange av de. Vi har skåte bare to. Men til gjengjeld så er det fantastisk flotte bjødnad. Alder har jeg opplevd maken. Det var en enorm opplevelse. Over venstre. Der har jeg drept den. Ja, ok. Wow. Tvert av det liksom. Ja, da ble det bjørn på deg også, da. Ja, det ble det denne gangen også. Ja. Her ble jeg en sibirsk bjørn. Ja. Han kommer til å gjøre seg fint i Norge. Ja, det gjør han. Han får gratis billetter til Norge. Ja. Ok.